Bente Losgaard Landheim, nå fellesstarten på Beistølen over. Var du fornøyd med løpet? Det startet litt trått, knakk en stav i huset fra start, så det ble litt tungt. Så jeg måtte bruke en del tid for å komme meg opp. Så jeg fikk det syret på førstunden for å klare å hente inn at feltet, men skytingen godt fornøyd med, så jeg klarte å holde roen der, så det fornøyd. Hvordan har du forberedt deg til sesongen? Nei, jeg har vært på elitelag i år og trent bra med dem, så vi er et kjempebra lag og jobber bra sammen og gjør alt for å gjøre hverandre bedre. Og målet er? Det er å bli verdens beste skytter etter hvert. Vi heier på deg. Takk.